kjør. 50, 4 høyre, ekstra lang, grønn, 5 venstre. Nei, jeg datte ute. 5 venstre her nå. Stopp. 100, bom. Og så neste. 3 høyre, 200, 4 venstre, nyper, 3. Fire venstre. Ja. Tre høyre. Over krønn. 100. Fire venstre. 100. Lite krønn. 5 venstre. Vent litt nå. Her er krønn, 4 venstre. 5 venstre. 150. Ja. 4 høyre. 3 venstre i grønn. 3 høyre. 6 venstre. 100 grønn. 4 venstre. Bro. 4 høyre i grønn. 100. 6 venstre. 100. Krønn. I 2 venstre. Det er varning. Varning, ja. Her er det veldig temposkifte. Ja. 3 høyre. 3 høyre. 4 venstre. 4 høyre over bro. Varning, bro. 2 høyre. 1 G. Lang. 1 lang, ja. 2 venstre. 6 venstre over grønn. 4. Det er knist. Det er kinks. Kikset. 100. Grønn. 100. 4 høyre. Lav grønn. Lite grønn. 4 venstre. 4 høyre. 3 høyre. Ja, da er du litt foran igjen. Venstre. 3 venstre. Lite. Nei. Da er det høyre. 4 høyre. Og så en ny høyre. Kort 3 høyre. 3 venstre, 2 høyre. Ja. 3 venstre, 4 høyre, nyper. 5 høyre, 4 venstre, kort, 6 høyre. Omgående 3 venstre, 4 høyre, kort, 4 høyre. 3 venstre, 4 venstre. 3 høyre, nyper, 2. 2 venstre, nyper. 5 venstre, lang. 5 venstre, mål. Du er nok litt før meg nå, men det går bra. Ok. Her er det såpass teknisk at det går ikke så veldig fort, men det er greit. Nei, 5 venstre. Mål. Det er mål nå om 2-3 svinger. Ja. 4 venstre. 3 høyre lang etter mål. Mål er der. Mål er der, ja. Det gikk jo greit, det. Ja, det gjorde det. Tror jeg leste litt fort. Nei, ja, men det er sånn det er når den ikke har gjort det før, for da må den bli vant.